Utarmet uran er et tungmetall som benyttes i en del panserbrytende ammunisjon som kjerne for å gi prosjektilet høy vekt per millimeter tverrsnitt. Poenget er med andre ord ikke metallets radioaktive egenskaper, som bare er en ulempe og derfor søkes minimert gjennom utarming, men derimot den høye tettheten som muliggjør at et tungt prosjektil selv med relativt lite kaliber. Man ville fått like god virkning dersom uran var blitt erstattet med annet tungmetall med samme eller høyere tetthet, men dette er teknisk og ikke minst et økonomisk spørsmål, særlig i militær bruk og sammenheng. Vi har, som flere har vært inne på, ikke utarmet uran i noe norsk ammunisjon, og det er i første rekke hos en del større nasjoner dette blir brukt. Og spørsmålet om eventuelle giftvirkninger som interpellanten tar opp av prosjektfragmenter som etter bruk liggende i bakken, er, som flere har vært inne på, uavklart. Debatten har imidlertid stor likhet med påstanden om overhyppighet av kreft hos mennesker som bor nær radaranlegg, og det vil si det er meget vanskelig å få opinionen til å forholde seg nøkternt realistisk til statistikk og fakta i sånne sammenhenger som det har vært nokså vanskelig å oppdrive. Men så er spørsmålet hva med det såkalte Gulf-syndromet, eller Irak-syndromet, som andre også har vært inne på, det som rammet de amerikanske soldatene som deltok i Golfkrigen. Her har også utarmet uran blitt trukket frem som en av synderne. Symptomene på Golf-syndromet var blant annet slapphet, hodepine, hukommelsestap og søvnforstyrrelse. Ingen av de soldatene som ble mest utsatt for utarmet uran, har fått påvist blodkreft. Det er imidlertid blitt påvist små mengder av uran i nyrene, uten at dette har gitt seg utslag i form av nyresykdommer. Jeg tror det er all grunn til å understreke at de krefttilfeller og andre helseplager som det er blitt dokumentert etter de nevnte krigene, både blant militært personell og sivilbefolkning, må ses i sammenheng med at oljelager og oljeraffineri ble satt i brann, kjemiske fabrikker, lagre ble bombet, og dette førte jo til en omfattende forurensning av en rekke farlige stoffer som vi ikke har sett ettervirkningen helt av enda. Og i tillegg så ble også golfsoldatene gitt nye og til dels lite testet vaksiner. Likevel er det all grunn til å gi honnør for at tematikken blir tatt opp i en interpellasjon i dag, og det som interpellanten viser til, at det er sivile som rammes. I tillegg så har det vært mye hellbillies. Egon Olsen blitt dratt frem i debatten. Jeg savner jo bare her Dynamitt-Harry, som virkelig var fagmann på dette området. Men la det ligge i denne sammenhengen. Dette våpenet ble dukket opp da russerne på 70-tallet bygde pansra kjøretøy som NATO-landene ikke klarte å trenge igjennom. Og jeg deler oppfatningen om at det er ikke noen ny konvensjon hvor de berørte blir overkjørt av land som ikke anvender utarmet uran. Her må Norge bruke sine kjente kanaler, både gjennom de systemer vi deltar i, NATO-allianse, gjennom våre samtaler med allierte, og vi må stille opp i alle de mulighetene vi har på disse områdene for å ta opp dette spørsmålet. Og særlig gjennom bruk av de multilaterale kanalene gjennom NATO. Så langt er det klart at det er vel bare Storbritannia og USA som vedgår at de faktisk har brukt utarmet uran. Det er nok flere som anvender dette som kilde i våpen. Men klarer vi, å overbevise USA, NATO, så er det langt mer effektivt enn å få 150 land som uansett ikke bruker ammunisjon til å skrive under en ny konvensjon, en ny erklæring. Det finnes mange andre på dette området fra før av erklæringer. Jeg deler både interpellanten og utenriksministerens konklusjon om at mer forskning må til, og så får vi jobbe
med å begrense og helst hindre anvendelsen gjennom våre bilaterale kanaler.